Jeg vet ikke om du har vært på et ulykkessted. Blålysene, altså nødetatene. Stemninger. Det er så meningsløst. Det kaoset får meg til å tenke på det jeg selv har opplevd. 17. oktober 2013. Den morgenen fikk jeg en tekstmelding av en kamerat av meg, som var litt bekymret, for det var min arbeidsvei. Så han skrev at det hadde vært en dødsulykke i Trybakken mellom Mandal og Kristiansand. Han sa at veien var stengt, det hadde vært en dødsulykke, og at jeg måtte kjøre veien om Ålo. Og jeg tenkte ikke noe mer på det da. Kom på jobb, og så ringte da søsteren til min beste kamerat og sa at han var død. Helt uvirkelig. Jeg gikk vel over i nødmodus, som jeg kaller det. Jeg satt nok sorgen litt på sidelinja, så måtte jeg gjøre noe praktisk. Så det var derfor jeg ringte hjem til kona og spurte om jeg kunne komme hjem til dem og ta del i det praktiske. Etter den ulykka så skjønte jeg det at det å være en hjelper i sorgen, det er noe jeg kunne jobbe med. Så det ble på en måte min vei inn i byrået. Det er så meningsløst å miste livet i trafikken. Husk at det er mange som er glad i deg. Kjør forsiktig.